Velkommen til del 3, og siste del i serien, Tenk å bli rik. I denne delen tar vi alt sammen. Dette er ikke bare en video du ser. Dette er en video du kan ta med deg videre i livet. Ta deg god tid, og litt rolig. Kapittel 9. Samarbeid. Ingen kommer langt alene. Denne boken sier, når mennesker jobber sammen, kan de komme lenger enn alene. Samarbeid betyr å tenke sammen, å støtte hverandre, å dele ideer. Når du snakker med andre, får du nye tanker. Du ser ting på en annen måte. Hvorfor er samarbeid viktig? Fordi andre kan se noe du ikke ser selv. De kan hjelpe deg når du er usikker. De kan minne deg på hva du kan. Hvordan bruke samarbeid i hverdagen? Du trenger ikke en stor gruppe. 2 personer er nok. Her er 3 enkle måter. 1. Snakk med noen du stoler på. Del planer og tanker. Få råd og still spørsmål. 2. Litt like mye som du snakker. Du lærer mye av å høre andres tanker. 3. Vær åpen. Det er lov å ikke vite alt. Du blir sterkere når du lærer sammen med andre. Bokens budskap. Du trenger ikke gjøre alt selv. Andre kan hjelpe deg å se klarere. Napoleon Hill sier, når folk jobber sammen på en god måte, kan de skape noe større enn alene. Kapittel 10. Energi. Napoleon Hill sier, mennesker har sterke krefter inni seg. Han nevner 5 ting som gir ekstra energi i livet. Vennskap, musikk, sterkt ønske om å lykkes, kjærlighet og seksuell tiltrekning. Boken sier, seksuell energi er den sterkeste energien et menneske har. Hvordan kjenner du denne energien? Noen ganger har du mye energi i form av følelser. For eksempel, når du er sint, når du er frustrert, når du savner noe veldig, eller når du ønsker et bedre liv. Disse følelsene kan være tunge, men de er også fulle av kraft. Spørsmålet er, hva kan du gjøre med følelsene? Svaret er å omforme energien til positiv handling. La meg gi deg et eksempel fra min personlige erfaring. Da jeg kom til Norge for mange år siden, var det så vanskelig å lære norsk. Det var ikke mange videoer på YouTube. Det var ikke mange kurs, og ikke mange nettkurs. Det var vanskelig å finne en person å snakke med. Alt var vanskelig, spesielt norskprøven. Jeg var frustrert, trist, og noen ganger var jeg også sint. Men jeg ville ikke gi opp. Jeg brukte den vanskelige følelsen til å gjøre noe. Jeg startet med å lage videoer, forklaringer, notater og kurs. Jeg lærte ting selv, og jeg lærte dem bort til andre. Det var starten på YouTube-kanalen Norsk Tolk og Norsk Tolk Nettskole. Nå hjelper kanalen og nettskolen tusenvis av elever med å lære norsk og bestå norskprøven. Jeg kan gi et annet eksempel. Jeg kjenner en mann som ble forlatt av kjæresten sin. Hun sa at hun forlot ham fordi han hadde dårlig jobb og lite penger.
Dette gjorde vondt. Han ble trist. Han ble skuffet. Han ble sint. Men i stedet for å gi opp, bestemte han seg for å bli rik. Han begynte å studere. Han tok videre utdanning, og han startet egen bedrift. I dag har han veldig god økonomi, bedre enn mange andre. Ikke fordi han var heldig, men fordi han snudde smerten til handling. Han brukte opplevelsen som motivasjon. Bokens budskap. Alle mennesker har sin egen kilde til motivasjon. Det er viktig at du finner din egen grunn til å lykkes. Når du finner den, kan du bruke energien som kommer av den. Minn deg selv på denne grunnen igjen og igjen. Dette er hvordan motivasjon vokser. Kapittel 11. Underbevisstheten. Dette kapitlet handler om en del av deg som alltid er aktiv. Selv når du sover, selv når du ikke tenker. Den delen heter underbevisstheten. Hva er underbevisstheten? Tenk på den som et rom inni hodet ditt, der tanker og følelser blir lagret. Alt du sier til deg selv, alt du føler ofte, legger seg der. Ofte uten at du merker det. Underbevisstheten lytter alltid. Den hører ikke bare på det du sier høyt. Den hører også det du tenker stille. Hvis du ofte tenker, jeg klarer ikke, eller det er for vanskelig, kan hjernen begynne å tro på det. Hvis du ofte tenker, jeg lærer, eller jeg gir ikke opp, kan det også bli en del av deg. Hvordan kan du påvirke underbevisstheten? Du kan sende gode beskjeder til deg selv. Ikke én gang, men mange ganger. For eksempel, jeg gjør så godt jeg kan. Jeg lærer litt hver dag. Jeg går videre, selv om det er vanskelig. Når du gjentar dette ofte, kan hodet begynne å tro på det. Hva du hører og ser betyr mye. Ord, bilder, musikk, alt påvirker deg. Hvis du ofte hører negative ord, kan det gjøre deg trøtt i hodet. Hvis du hører rolige og positive ord, kan det gjøre deg sterkere. Velg det du fyller hodet med. Bokens budskap. Du kan ikke styre alle tanker. Men du kan velge hvilke tanker du vil gi plass. Napoleon Hill sier: det du tenker ofte, blir en del av deg. Derfor, snakk godt til deg selv. Tenk litt bedre om deg selv. Ikke perfekt, men litt bedre hver dag. Kapittel 12. Hjernen din er en radiostasjon. Hjernen er ikke bare et organ, men den kan både sende og ta imot tanker. Napoleon Hill sier: hjernen er som en radiostasjon. Den sender tanker ut, og den kan ta imot tanker. Når du tenker en tanke, er det ikke bare ord. Boken sier: tanker har energi. Når du tenker på et mål, og føler det sterkt inni deg, kan tanken bli kraftigere. For eksempel, hvis du tenker på noe, og samtidig føler håp og tro, blir tanken sterkere. Da er det som å sende et signal. Noen ganger skjer dette.
Du får en idé plutselig. En løsning dukker opp. Du forstår noe uten å vite hvorfor. Dette er ikke magi. Det er fordi hjernen også kan ta imot tanker. Akkurat som en radio kan finne riktig kanal, kan hjernen også finne ideer. Dette kapitlet henger sammen med hva vi lærte om samarbeid. Når flere mennesker jobber sammen, kan tankene deres påvirke hverandre. Når dere har samme mål, kan det føles som dere forstår hverandre raskere. Bokens budskap. Hjernen din sover ikke. Den jobber hele tiden. Den sender, og den tar imot. Napoleon Hill sier: Tenk på det som er bra for deg. Fokuser på det du vil oppnå i livet. Kapittel 13. Den sjette sansen. Hva er den sjette sansen? Den sjette sansen er ikke noe du kan lære på skolen. Det er ikke logikk, det er ikke regler. Det er det du kjenner, uten å vite hvorfor. Noen ganger føler du, dette er riktig. Eller, dette er feil. Selv om du ikke kan forklare hvorfor. Boken sier, den sjette sansen kommer når du har jobbet en stund med deg selv. Når du har tenkt mye, jobbet ærlig, vært tålmodig, lært å lytte, da blir du roligere inni deg. Og når du er rolig, kan du høre mer. Ikke med ørene, men med følelsen. Den sjette sansen virker best når du ikke er redd, ikke er stresset, ikke er sint. Da kan ideer komme plutselig. Ikke fordi du tenker hardt, men fordi du er åpen. Bokens budskap. Noe i deg vet mer enn du tror. Men du må være rolig nok til å høre det. Napoleon Hill sier: Når du er åpen, kan du få svar på en måte du ikke forventer. Kapittel 14. De 6 fryktene. Napoleon Hill sier: Mange mennesker stoppes i livet av frykt. Ikke én, men flere. Han snakker om 6 vanlige frykter. 1. Frykt for fattigdom. Det er når du er redd for å miste penger, redd for å ikke klare deg, redd for fremtiden. Denne frykten kan gjøre deg stresset og redd for å prøve noe nytt. 2. Frykt for å bli kritisert. Det er når du er redd for hva andre vil tenke om deg, redd for å gjøre feil, redd for å være annerledes. Denne frykten kan gjøre deg stille, selv når du har noe viktig å si. 3. Frykt for sykdom. Og det er når du er redd for å bli syk, redd for å få vondt, eller redd for å bli svak. Denne frykten kan gjøre at du tenker negativt om kroppen din. 4. Frykt for å miste kjærlighet. Dette handler om følelsen av å være redd for å bli forlatt. Redd for å ikke være god nok. Redd for å bli alene. Denne frykten kan gjøre at du gir mer enn du egentlig har, eller glemmer deg selv for å bli likt og elsket. 5. Frykt for alderdom. Dette handler om tanken at det kanskje er for sent. At livet allerede har gått videre. At du ikke lenger er viktig. Mange tenker, jeg er for gammel til å begynne på nytt. Tiden har løpt fra meg.
Denne frykten kan gjøre at du slutter å drømme, selv om du fortsatt har mange år igjen. 6. Frykt for døden. Dette handler om det ukjente. Hva skjer etter livet? Hva kommer jeg til å miste? Noen tenker mye på dette. Andre prøver å ikke tenke på det. Men når denne frykten styrer, kan den ta gleden fra livet. Da blir du mer redd for slutten enn glad for dagene. Hva gjør frykt med oss? Når frykt får styre deg, kan den stoppe deg i hverdagen. Du tør ikke å prøve nye ting. Du utsetter viktige valg. Du holder deg der du er, selv om du ikke har det bra. Frykt kan få deg til å tro at det er tryggere å ikke gjøre noe enn å prøve noe nytt. Men boken sier, frykt er bare tanker. Den er ikke sannheten. Når du legger merke til frykten din, kan du begynne å forstå den. Spør deg selv, hva er jeg egentlig redd for? Er dette noe som skjer nå? Eller bare noe jeg tenker på? Når du setter ord på frykten, blir den ofte mindre. Og når frykten blir mindre, blir det lettere å gjøre noe. Bokens budskap. Frykt skal ikke styre livet ditt. Du kan kjenne frykt, men du trenger ikke følge den. Napoleon Hill sier, når du forstår frykten din, mister den litt av makten sin, og da får du mer ro til å leve livet ditt. Nå har du hørt hele serien, Tenk å bli rik. Kanskje har du lært noe nytt. Kanskje har du tenkt annerledes. Du trenger ikke forandre alt i livet ditt i dag. Bare én tanke, bare et lite valg, det er nok. Finn det som gir deg kraft. Et minne, et ønske, et mål. Tenk på det når det er tungt. Minn deg selv på det når du er sliten. Dette er hvordan forandring begynner. Vi sees i neste video.